Kjøp og salg av bolig er for de fleste av oss den viktigste økonomiske avgjørelsen vi fatter i livet. Bør du bruke en eiendomsmegler, eller går det like greit uten? Og hva betaler du egentlig for hvis du velger å bruke en megler? Ja, men når folk velger å selge huset sitt, så setter de og vurderer om de skal bruke eiendomsmegler eller selge huset selv. Hvorfor skal de bruke eiendomsmegler? Nei, det er jo flere grunner til det, mener jeg. Først og fremst så har du jo en større mulighet til å oppnå en bedre pris med å bruke en kompetent megler til å selge huset ditt. Så har du det med trygghet knyttet til prosessen. Det er jo ikke uten grunn at du må gå 3 år på skole og ha 2 års praksis for å utdanne deg i faget eiendomsmegling. Det er vel først og fremst de to faktorene som er viktige, i tillegg. Men du tenker jo trygghet av det, det er liksom det her at det er noen mellom selgeren og kjøperen? Mellom selgeren og kjøperen, og ikke minst trygghet i forhold til kvalitetsprosessen du må gjennom. Da. For det er mye fella, det er mange veier til rom her. Og vi er jo nødt til å kvalitetssikre prosessene i forhold til både eiendomsmeglingsloven, avhendingsloven og generelt gjeldendes lovverk da, på området. Så du nevnte det med tidsfaktor også? Ja, det tar tid å selge bolig. Ja. Har du tida til å gjøre det selv? Ja vel. Det er mulig, men også, vi bruker jo godt med tid sånn generelt, 50-70 timer per oppdrag på å selge en eiendom. Sånn i snitt, faktisk. Det er alt avhengig av hvor fort boligen selges, også, selvfølgelig, men altså, det er tidkrevende. Så du må ha tida til å gjøre det hvis du skal gjøre det selv. Så er det mange som sier at ja, vi kan godt bruke megler, men det er så veldig dyrt. Alt er jo relativt, da. Ja. Altså, meglerprovisjon er jo bare en del av det kostnaden som er knyttet til å selge huset sitt. Hvis du skal legge ut boligen selv på det åpne markedet, gjøre prosessen selv, så bør du jo ha en tilstandsrapport. Mm. Det koster jo penger. Du må jo ha en fotograf hvis du ikke er veldig god til å ta bilder selv. Du må hente inn noen kommunale opplysninger, så at du klarer å beskrive objektet på best mulig måte for kjøperen. Så det er jo, så har du eierskapsforsikring. Det har du jo mulighet til å få da, hvis du går via en megler i oppgjørsfasen også. Mm. Men altså, alt det der ligger jo inn. Og det oppgjør, det vel også? Oppgjør har du. Du må ha en mellommann til å ta oppgjøret. Det krever bankene i dag. Mm. Det er ingen som overfører peng direkte til en boligselger, uten å ha sikkerhet for pengene imellom. Hvor stor andel til kostnader med bruken megler er egentlig kostnader med megler? Og hva er det egentlig som er kostnader som du antagelig må ta uansett? Nei, i snitt så vil jeg tro kanskje rundt 40% av de kostnadene som ligger, altså som du som boligselger betaler til megler, gjelder utlegg vi har på vegne av kunden, da. Taksmann, fotograf, forsikring, tilstandsrapport og så videre. Så det du betaler for, det er jo egentlig meglerprovisjon, for det kostnadene får vi jo selv. Uavhengig, og som du selv selv også. Mm. Og deler av dette er kanskje også markedsføring? Deler av dette er også markedsføring, ja. Som du må... Det må du også investere i. Investere selv også, hvis du tenker å gjøre det selv. Ja. Så i snitt sånn rundt 40%. Ja. Jeg har ikke noe dokumentasjon på det, men jeg bare tenker sånn generelt utifra noe oppdrag. Ja. Ja. Da er det viktig at du får mer verdi, da. Det er jo det aller viktigste for de aller fleste av dem. Ja. Samtidig skal jo det være basert på at ting skjer rett. Da. Mm. Bruker du megler, så er du i hvert fall sikker på at du får testet markedet for boligen din. Mm. Ja. En interessent ekstra i en budrunde, det kan bety mange hundre tusen kroner det, på slutsummen. Ja, hvis jeg skal selge boligen min, ja, hva er det beste rådene du som eiendomsmegler kan gi meg når jeg da skal sette i gang den prosessen med å selge? Du må ta kontakt med en eiendomsmegler, få den hjem til deg, få vurdere boligen din utifra sin markedskunnskap om området og kvadratmeterpriser og så videre. Da har du noe grunnlag for å vite hva du får igjen. Mm. Jeg tenker sånn, burde du få noen til å gi noe stylehus, hva er det du bør gjøre? Det er, sånn, det er jo ikke noe lurt å... Ikke begynn med det. Nei. Nei. Lett megleren gi deg noe råd om det etter når du kikker på boligen. Mm.
Altså, det sjeldent lønnsomt å begynne å investere med nytt bad, nytt kjøkken, nytt tak, nye vinduer og så videre. Men kjøper kan ha helt annen oppfatning av bruken av boligen når den overtar den. Så det er ofte kostnader du ikke får igjen for, men altså styling, litt maling, kanskje noe gulvlegging i noen plasser og så videre. Men vent til du får råd fra megleren da. Ja, for megleren vet hva det er for noe du får betalt for egentlig. Vi vet hva kjøperne ønsker. Ja. Det er det som er den store forskjellen. Mm. Og der er flere som har bommet. Lagt for mye penger i objektet og ikke fått hjem for den opppussingen de gjorde. Mm. Så kjøper de andre planer enn det selgeren selv trodde. Mm. Hvis du kjøper da, dere har jo mange av dem også. Ja, det er, må hvordan kjøper jeg. Like mange. Gode råd til kjøper da? Nei, før du møter opp på visning, gå gjennom prospektet, tilstandsrapporten ordentlig. Da vet du liksom, i hvert fall det tekniske grunnlaget. Alt etter hva er det du søker? Er det beliggenheten utifra skolekretser? Er det nærhet til idrettsanlegg, skistadion? Eller hva er det som opptar deg? Sånne ting må du ha klart før du møter opp på visning. Hvor vil jeg bo? Ja, i disse koronatider, da, hvordan gjennomfører dere visning? Nei, vi er jo opptatt, og vi har jo pålegg om å ha smittebegrensning vi også. Det er jo påmelding til visningene i dag. Altså boligene ligger jo ut på Finn, og der kan du melde deg på visninger. Og da kjører vi en og en person inn i huset, et kvarter alene. Og vil du være igjen og se huset etterpå, så er det ikke noe problem heller. Men i utgangspunktet så kjører vi bare en og en interessent da, inn i huset med sånn kvarters mellomrom mellom dem. Men privatvisning er også mulig å avtale sånn? Masse privatvisninger, ja. Uavhengig av felles oppsatt visningstidspunkt på boligen. Og det ser ut som det har vært en vane her nå. Mm. Ja. Det er sånn, kanskje sånn det blir? Ja. Vi er i alle fall rigget, de fleste meglerne er vel rigget for at det er sånn det blir. Mm. Hvis vi kan liksom helt til slutt ta sånn litt overblikk over markedet, hva er det for noe som etterspørres for tida? Nei, det er egentlig alt. Naturlig nok så får du en liten nedgang på sjønære hytter nå utover høsten og vinteren. Kanskje blomstrer opp litt i forhold til når det gjelder fritidsmarkedet da. Blomstrer opp til fjellhytta igjen, og snøen begynner å legge seg litt. Eneboliger, leiligheter, det går jevnt gjennom hele året. Altså. Merker dere noe forskjell i forhold til at det har vært mer nedstengt samfunnet, at man har behov for å være mer hjem? Eller? Vi var jo veldig spent når 12. mars og Norge ble stengt da, på hvordan det her ble. For våre sted så har det jo... var det jo motsatt virkning av det vi trodde. Vi fikk jo en mye høyere etterspørsel etter boliger og fritidseiendommer. Så vi har jo omsetningsøkning i år vi kontra i fjor på samme tid. Men jeg tenker sånn størrelse på leilighet og eneboliger. Er det blitt mer populært med eneboliger når du må være mer lam i familien, eller? Både og. Ja, det er jo to sider. Noen søker leiligheter, ja. Noen søker eneboliger. Ja. Nei, altså, det kan ikke gi noe fasitsvar på det. Det går jevnt av alle grupperne av boliger, gjør det. Og det er vel sånn at de fleste anbefaler egentlig å bruke megler. Til og med forbrukermyndighetene sier det at det er en fordel å bruke megler, og de anbefaler det. Ja, det er uten tvil en fordel å bruke megler, og sånn som det er i Norge, så har vi det høyeste kravet til utdanning av eiendomsmeglere. Du må gå på høyskole i 3 år for å få utdanninga, så må du jobbe 2 år som eiendomsmegler fullmektig for å bli en ansvarlig megler, da, der du har lov til å operere på egen hånd. Det er tatt i betraktning på at i forhold til sammenlignbare land rundt oss, Sverige, Danmark og så videre, så er meglekostnaden veldig lav i Norge. Okay. Ja. Nei, men da er det et godt råd. Sjekk ut med megler. Få et tilbud. Få en hjem mot det. Bruk megler. Ja. Få en hjem mot det. Ja. Og diskutere hva du egentlig vil. Ja.